I 2020 arrangerte Døkken Norges største klimamesterskap. Mer enn 11 000 elever og lærere konkurrerte i to uker. Målet var å få deltakerne til å spare så mye CO2 som mulig. Altså, denne Døkken-tingen er jo veldig inspirerende fordi det er konkurranse. Man får veldig konkurranseinstinkt. Flere skoler er med på dette, det blir en konkurranse som man vil vinne. Under NM i klima loggfører både elever og lærere egne klimapositive aktiviteter via en enkel nettside. Dette gir en god forståelse av at små handlinger kan bety mye for miljøet. Jeg kom nå med et innspill om kjøttfri mandag, at vi har liksom vegetar i kantina. Men det ble endret til en kjøttfri tirsdag i stedet, så, men vi fikk noe igjennom da. En sånn konkurranse får meg jo for å skape engasjement, tenker jeg, og gir folk noe å snakke om og et mål å jobbe mot. Jeg synes det er veldig kult at det er mye blest om det, og at det snakkes om i alle klasserom og på lærerrommet, og vi spør, ja, du har skinke på maten din i dag, ja. Du skal ikke kryss på vegetarboksen. Og liksom at det blir litt sånn oppmerksomhet rundt det. Det er veldig kjekt, og så kjenner elevene det igjen. Så jeg tror ikke de opplever det som et stunt og noe vi er ferdig med å tenke på bærekraft. Å delta i mesterskapet er fremtidsrettet bevisstgjøring, og gir elevene et konkret læringsverktøy. Vi har streiket og brølt for miljøet. Nå kan vi endelig gå fra holdning til handling. Dette er slett ikke vanskelig, og det gir masse energi, både blant elever og ansatte, å ha et fellesprosjekt som også har så stor oppmerksomhet rundt oss ellers i samfunnet, og er satt så tydelig på kartet. Dette er tredje gang Døkken arrangerer mesterskap for videregående skoler. I år deltok hele 51 skoler, fordelt på 11 fylker. Det siste nå har vi fått med folk fra alle utdanningsprogrammer på skolen. Det startet med veldig sånn studspes idrettsdominert, men nå har vi med folk fra elektro, restaurant- og matfag og helse- og oppvekst, og fra STO-klassen, dem som har spesielt tilrettelagt undervisning. Etter 14 dager sparte 11 000 deltakere nærmere 500 000 kilo CO2, som tilsvarer å kjøre fram og tilbake til månen to ganger med fossilbil. Jeg har blitt mer bevisst på å sjekke om et merke er bærekraftig. Så hvis jeg skal kjøpe en genser, så prøver jeg å sjekke ut om den kjeden er bærekraftig først, da. Og den jo mest sannsynlig ikke, så jeg prøver jo på en måte å kjøpe litt mer på Fretex og kjøpe frukt. Ta buss til trening i stedet for å bli kjørt av mamma og pappa. Når dette har kommet opp, så har jeg loggført hver dag, og da blir jeg mer påpasselig over hva jeg gjør og hvordan jeg kan bidra. Få fram resultatene og også si litt om hvor lett det faktisk er. Vi trenger ikke å endre livet vårt. Bare justere litt. En stor takk til alle 11 000 deltakere som gjennomførte det første NM i klima. Mesterskapet ble en kjempesuksess. Dere har vist oss at selv en liten innsats kan utgjøre en stor forskjell. Finn ut mer om neste års klimamesterskap på våre nettsider.